kanskje en val. Jona er inni en mage så stor som en spisesal. Oi, oi, inni en fisk. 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 Jona er redd, han er inni en fisk. Det er mørkt og han kan ikke se. Kåre og Pelle, ja. Oi, oi, inni en fisk. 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 Nei, nå får du inn 10 minutter. Jona er lei, han er inni en fisk. Og det lukter jo ikke så godt. Jona har ventet i 3 dager nå. Ventet og hatt det så vått. Det ser den ikke. Rundt omkring med fisken og drutt sine tann. Jona er glad, han er inni en fisk, for han lever og tror det går bra. Jona tror at han får sjansen igjen. Derfor er Jona litt glad.